denne åpningsetappen. Stoikoski vs. Wolf Haugen, det kan avgjøre veldig mye. Det er Stoikoski som har en klar ledelse, skal sende Ylvis ut på andre etappen. Og Ylvis feite Marius Olavs Redland, det skal normalt være Pavel Redland, men normalt er ikke alltid det viktige. Og 22.05 i åpningen for Stoikoski. Marte Løven sørger for at Langa Steffen stadig har en klar ledelse. Og så er det en kanonveksling når BSC Monika Røge Johansen går i vann og overtar føringen. Cecilie Røge Johansen avslutter versus Hanna Louise Berge. Det var en særdeles trygg veksling, den siste vekslingen med de to søstrene Åge Johannessen. Ingenting på spill her. Vi skal altså tukte dette norske rekordet som er på 36,44. Det skal jo gå med en av på ringen av Torgen. Og Cecilie Åge Johannessen i mål der på 1,33,98 og langt under rekorden, men den kan vi også ta Langa Steffen som har innledning på dag.